Men hva er drømmen deres da? Drømmen er å ha konsert i Oslo Spektrum. Hvis det skal skje, da er det et mirakel. Vi kan godt date fans også. Det er ikke noe problem det. Du skal ikke kysse dem på kinnet. Ikke kysse dem. Ikke kysse dem. Jeg kan liksom ikke skuffe dem. Jeg elsker det. Hvem som sa det? Det er fans vår. Hvordan er det å jobbe sammen? Martinus, han dyttet meg. Jeg skjønner ikke hvorfor må vi krangle hele tiden. Dere skal liksom være sammen om det her. Markus og jeg har faktisk aldri vært mer enn én dag fra hverandre. Gi meg far. Oh yeah. Vi kommer fra en liten plass som heter Trofors. Hæ? Dette har alltid vært en stor drøm for oss. Er dere klar? Hør ikke. Begge vi er like viktige for hverandre. Together.